posten med navnet mitt i løkkeskrift. Jeg åpnet det sakte etter en runde med bleieskift. Ja, Ivar og Ernest var fødte av side. Vi gikk på skole i lag. Min kjærne og vi laget gjenforeningsfest. Det hadde vært fint om du kom, men da fikk jeg angst. Tenk om Nils er advokat og finansakrobat, og hva vil han si om en taper som meg uten toppresultat? Har jeg stå på Statoil god og selge trailermat? Jeg var i tvil før jeg reiste. Nils hadde vært min beste venn. Vi hadde hatt mange drømmer. Var han konge mens jeg sto igjen? Det var mange på festen, jeg smilte og spøkte. Stemningen var ganske god. Men smilet ble borte da jeg så over gulvet at Nils var på vei dit jeg sto. Og jeg la meg flat, for Nils var damesjarmør og konserndirektør. Og hva skulle jeg si? Nei, jeg følte meg mindre enn noen gang før. Men så fikk vi beskjed om at bandet hadde strøket på dør. Da gikk vi på scenen som i gamle dager. Jeg sang og jeg spilte gitar, og vi løftet taket da vi fant igjen tonen. Og alt ble slik som det en gang var. Og da ble jeg glad, for jeg innser det nå, klarte endelig forstå at jeg har det bra. Jeg har kone og barn, selv om jeg ikke er faren. Og jeg trives med å være Statoilsmann på land. Jeg har en kompis i Nils, og jeg er en lykkelig mann. Jeg har en kompis i Nils, og jeg er en lykkelig